Jeg har hatt en 1953 modell Penhead som ikke har gått på 5-6 år, så nå blir første forsøk. Den foreløpig start, midlertidig bensintank, og den har fylt på olje, strøm til koil, og ikke fyra, så nå får vi se. Lykke til! Noen som ikke satt fast her, gitt. Ja.